Og det er planovergang, eller? Planovergang. Da må man stoppe trafikken. Det er det gamle der, slutt du. Kjører det fra noen? Ja, han kommer på en bak eller sånn da. Vandrer en tømmer, du? Det gjorde bokstykket for det, vel? Da kommer vi til Odnes stasjon, og det blir avstigning på venstre side. Ok, jeg vet ikke, vi skal av. Skal vi kjøkke av? Vi er på Odnes, så vi kjøkke av. Nei. Skal vi av på Eina? Jeg tenker på Odnes. Jeg bare er med. Så det er litt start-up til nå, jo. Det blir jo ikke spurt om det er nå. Det er litt start-up til nå. Gaffeltrekk. Det er veldig mye enkelt.